Hallo alle sammen, dette Karoline. Jeg en YouTuber, og nå skal jeg sjekke ut ting som jeg egentlig ikke kan så veldig mye om. For hva holder egentlig Kulturdepartementet på med? Og hvordan det å jobbe i VG, en av Norges største mediehus? Så det de nyhetsdamene som sitter på TV? Ja. Oi, det tøft. Du kan prøve det her. Går det så fort? Jeg veldig nysgjerrig på sånne ting. Hvis du også det, vel, da det bare å følge med videre, så skal vi finne det ut. Nå står jeg kanskje på et av Norges viktigste steder. Det her alt styres. Borte der har vi finansministeren. Jobber oppe der. Bak meg her Kulturdepartementet. Og jeg heldig, og jeg skal få møte Trine Skei Grande, som kulturminister. Hun har et veldig travel hverdag. Hun skal til kongen etterpå og ha noe greier. Så jeg skal få se litt hva regjeringen gjør. Bli med. Der ja. Oi. Trine. Caroline, hyggelig. Kjenner jeg blir litt sånn starstruck nå. Det må du ikke bli. Nei, så her kontoret ditt. Her kontoret mitt. Ja. Jeg ser så veldig ofte jeg innrømmer det også. Og du ikke det? Nei. Du litt sånn travel utoverat. Ofte så vi rundt omkring. Ja. Vi på rese cirka hver tredje dag. Så alle de små røde her har vi vært på. Så vi har noen mål da, om at vi skal innom alle fylkene ja. Sånn. Men hva det du gjør da egentlig når du liksom drar på de stedene? Da besøker jeg mange kulturinstitusjoner, snakker med masse folk som mener at vi må bygge ting og gjøre ting og sånn. Og så møter jeg mye venstrefolk selvfølgelig. Ja. Ellers når jeg her så hender det jo også at jeg inne på det som møterommet, fordi at det veldig mange som her og vil ha møter. For meg så det liksom å stå opp, spise frokost, gjøre en liten ting, dra hjem igjen. Hvordan en vanlig dag for deg? Jeg våkner klokka 6, leser nyheter frem til 7, da drar jeg på kontoret. Av og til når jeg rekker det har vi morgenmøte her klokka 9, og så vi litt i Stortinget, så vi har saker i Stortinget. Da må vi være der, da statsråden pliktig å være til stede. Ja, ok. Så det kommer ikke unna. Nei. Selv om du er i dårlig form, eller, så må du opp og gjøre det. Og så det alle de møtene vi har med organisasjoner og institusjoner. Og i dag en stor dag for meg, for i dag skal jeg legge frem den her. Ja, vet du hva? Det hørte jeg faktisk på radioen. Ja. Oi, der ja. Og den har vi jobbet med kjempelenge. Alle i departementet og alle har jobbet med det. Ja, så du jobber ikke alene liksom? Nei, jeg har mange ghostwriter da når jeg... Ja, som hjelper til litt. Når det hjelper til. Men i dag så får jeg lov til å fortelle om den før jeg har lagt den frem til kongen. Og jeg skal dra om litt til kongen, og da skal jeg legge den frem til han. For det han som skal ha den først. Så hva det den der inneholder? Den inneholder 9 mål for kulturen. Og så det hva jeg synes vi bør jobbe med videre fremover. Men kan jeg få prøve stolen, eller? Ja, vær så god, vær så god. Wow. Ok. Men her var vi veldig god, da. Liksom. Ja, den kjempegod. Så hvis du skal trene balansen din. Spør du gjør det for å få bedre balanse? Ja. Og så får du trene mens du jobber. Ja, men det er multitasking. Men kanskje jeg skal ta litt sånne helt vanlige spørsmål da. Hva en regjering? En regjering, det dem som skal sette ut i livet det som Stortinget bestemmer. Ok. Så Stortinget lager lover, og vi skal passe på at lovene blir fulgt. Ja, men hvordan bestemmer man dem som kommer i en regjering da? Det det egentlig bare en person som bestemmer, og det statsministeren. Men jeg hørte du sa statsråd. Hvor kommer det inn? Når vi ansetter folk her i departementene, det da kongen som bestemmer. Så alt det som kongen bestemmer, det skal i statsråd. Ja. Selv om han egentlig ikke bestemmer så mye da. Nei, han er vel mer en sånn frontperson for Norge kanskje. Han heller hele sammen. Ja. Men det er ganske mye sånn formaliteter. Vi kommer inn i rommet, og så skal vi hilse på han hver gang. Og da skal vi si god dag, deres kongelige høyhet, skal jeg neie litt. Og så legger vi frem de forslagene, og da sier kongen ja vel, eller nei vel. Og så går det an og spør om saker som han er interessert i. Da. Mm. Og så er statsrådet ferdig. Så det det vi skal i dag, klokka... Ja, det det du skal få frem der også. Den skal jeg legge frem i dag. Ja. Jeg gleder meg, og jeg er veldig stolt. Det vel en 14 år siden sist det kom en kulturmelding. Ja. Så da det litt ganske stort. Det litt sånn bursdagsfølelse i Kulturdepartementet ja, i hvert fall. Ja, du sa det var bursdag blandet med eksamen eller noe, ja. Hørte jeg? Ja. Det føles sånn. Sånn skrekk blandet fryd. Men jeg ser, du sa jo, jeg har skjønt at du er glad. Må vi nesten gå? Eller må vi gå? Her er det travle liv, ja. Vi kan følge ut. Travelt, travelt, travelt. Mens du går, du har jo vist interesse for at du liker sånn kultur, men hva... Hvorfor liker du, hva det du liker med det? For det første så det en viktig del av demokratiet vår, at folk skal få uttrykke seg på ulike måter. Mm.
Og om det å være youtuber, eller politiker, eller hva det så har du, må du legge til rette for ytringsfrihet da. Ja, så nå skal du videre. Hvor var det du skulle nå? Nå skal vi til kongen. Til kongen, ja. Så det travelt hele tiden. Jeg følger videre her også, eller? Da bli med. Takk. Og der får du en bag. Hva det der for noe? Det skoene til presskonferansen. Og da bare får du de kastet i hånda og ja, må løpe ut. Ja, vi skal på å ta dem i morges da, så på et eller annet tidspunkt Vestfeldt kikket jeg kommer til å glemme dem. Ja, men det skjønner jeg. Det masse å tenke på, så plutselig skal du videre. Og så, ja, men vi har masse dyktige folk som hjelper deg å huske på alt sånn ja. Småtteri da. Bilen sånn rett utenfor og klar, eller? Bilen står her. Ja, alt er planlagt. Da får du kose deg. Ja, takk. Ha det bra. Ja, da har vi snakket litt med Trine, og nå skal vi videre til Kongehuset. Slottet. Til slottet, ja. Nå skal vi til slottet. Nå drar du. Ja. Da har Trine dratt, og hun var skikkelig kul, og det virker som hun interesserer seg veldig for det hun driver med. Og veldig travel også, som dere fikk sett. Og nå har hun dratt til slottet. Men etterpå så skal hun på en scene og ha en konferanse, så da tenker jeg at jeg kanskje får tak i hun da, for å stille mer spørsmål. Det er veldig mange som har vært veldig spent på den konkrete Dette har vi faktisk jobbet mye med. Vi har foretatt en veldig grundig utredning. Og til slutt så skal vi ha et kulturinnslag som ligger mitt hjerte veldig nær. Det er så mye folk her. Nå er jeg her med politisk reporter Stål, og jeg har et spørsmål. Hvorfor har vi en regjering? Fordi ellers måtte kongen ha styrt alt, og da hadde vi hatt et diktatur. Nå har vi en regjering. Det er mange forskjellige folk, og vi kan sparke dem hvis vi ikke liker dem. Hei, hei. Har det vært hekt siste dag? Ja. Fikk dere med dere noe? Ja, vi har sett litt. Det var veldig bra. Ja, så bra. Men du har liksom, hvor mange er det du har blitt intervjuet nå etter du var ferdig? Hakkepeiling. Har ikke du talt? Nei, jeg aner ikke. Det var veldig mange. Og sminke, og du hadde en brilledame. Og det var liksom. Ja. Er det sånn hver dag? Nei. Hjelp til sminke har jeg bare når det er sånn skikkelig store dager. Ja. Men du hadde ikke klart det her alene? Sånn hele greia? Det er masse folk som har vært med i Kulturdepartementet. Jeg tror den siste som gikk hjem i natt var 17:30. Så de har jobbet døgnet rundt, alle folkene rundt meg. Så det har vært kjempebra jobba. Ja. Du er sjef for en svær gjeng, da. Ja. Da sier jeg bare tusen takk for at jeg fikk lov til å være med deg. Og se litt. Veldig hyggelig å ha deg med. Takk, takk. Ok, da har jeg vært en dag med Trine Skei Grande, kulturministeren. Og veldig hektisk liv hun har. Jeg tipper alle sånne i regjering har det. Og overraskende morsom og underholdende person. Man skulle jo tro at det kanskje var litt sånn kjedelig lesestoff og bare sånn veldig kjedelige ting i regjeringen, men veldig morsomt. Så da har vi fått lært masse nytt om regjering, og statsråd har vi hørt om, og rett og slett hvordan en kulturminister har det da. Yes.